Det er lørdag, og de siste fire dagene har jeg sittet og slitet med Mac-en min, som har krasjet igjen for andre gang på fire måneder. Det er ikke bra. Jeg har seriøst sittet i opp til to timer hver eneste dag med support på telefon, og har bare vært redd for at jeg har mistet alt. Så den bloggen jeg skulle ha postet for snart en uke siden, den må vente, for den vet jeg kommer bare ha blitt borte for alltid, så nå lager jeg en ny. Så derfor, hei! Den forrige bloggen handlet forresten bare om barnehageplass og barnehagestart og litt sånn, så jeg kommer til å poste den uansett hvis jeg får tak i den igjen da, når ting er i orden. Men i dag er det lørdag, og det er musikkens dag i dag, så jeg tenkte jeg skulle få meg litt av det. Kanskje møte opp med Lisa og Therese litt senere. Men først, en kopp te. Jeg prøver også å kutte ned på koffeinen kraftig nå i disse dager, for nå har jeg begynt å komme i en sånn modus igjen hvor jeg drikker så mye koffein, og så går jeg rundt og har sånn der halvveis angstanfall hele tiden. Så nå har jeg tenkt å bare få koffeinen ut av kroppen, men i dag må jeg ha en kopp te, så den skal jeg kose meg med nå. Ok, da bærer vi ned til taket, hvor Nid har et arrangement. Så da skal jeg møte Lisa der, og så har jeg på meg de solbrillene her fra BikBok, som jeg synes er så fete. De kostet sikkert under 100 kroner, og I love them. God morgen! Da er det søndag, og jeg har vært flink i dag, altså. Jeg har fått trent, jeg har spist en god frokost, jeg har fått jobba litt. Ikke ting man pleier å forvente å få gjort på en dagen der på søndag, men det har jeg altså. Det var sykt gøy i går, og så ble det egentlig en ganske tidlig kveld, fordi vi begynte så tidlig. Så jeg kom hjem, og jeg og kjæresten min tenkte vi skulle se litt på Breaking Bad, hvor jeg da sovna på sofaen 8:30. Så jeg gikk rett og la meg. Sånn er det når småbarnsmødre skal ut på byen. Men jeg er veldig glad for at jeg fikk såpass mye søvn i natt da, for datteren min vekte meg vel 6:55 i dag morges. Nå tror jeg faktisk at jeg bare skal stoppe denne vloggen her, så den ikke blir for lang, fordi maskinen min har krasjet, og jeg tør ikke å drive og dra det ut i det lange og det breie og filme over mange dager nå, for nå må jeg bare få en video ut før det skjer noe mer tull. Så da sier jeg bare takk for at du var innom kanalen her, takk for at du så på, og så høres vi igjen veldig snart. Musikk